nettaviser, kontinuerlig og enkel oppdatering. Journalisten kan oppdatere avisen i neste sekund igjen tilgjengelig. Enkel og nesten gratis distribuering. Ok, vi betaler 5000 for å ha denne bredbåndslinjen vår, men den bruker vi til masse annet, så egentlig er det i praksis nesten gratis. Tilpassningsmuligheter, automatisk sideoppsett. De redigerer jo ikke sidene, det gjøres jo av en datamaskin, så de bare legger inn artikkel, og så vil datamaskinen forlange de, sier de hvor den skal ligge øverst, nederst, og så legger maskinen inn bilder og sånne ting. Multimedieformater, vi kan bruke bilder, tekst, video og så videre. Konkurrerer med papiraviser, eller konkurrerer ut papiraviser, det skjer litt begge deler. I USA, der har nettavisene i stor grad konkurrert ut mange papiraviser. I Norge så går det stort sett bra. De avisene som har problemer i Norge, det er de papiravisene som ligger nærmest til nettavisene, altså VG og Dagbladet, som aldri hadde noen særlige analyser og lange artikler, men som var litt sånn nettavis allerede på papir. Og de vil jo da oppdage at folk oppdager at forskjell blir mindre. Problemet med nettavis er at ikke helt sikkert at det er en bærekraftig modell. Til nå har jo papiravisen i stor grad finansiert nettavisen, og nå må nettavisen finansiere seg selv, på det papiravisen selv er dårligere enn før. Det de bruker selvfølgelig reklame, og det er klikkbar reklame, og sånn sikkert betaling per klikk, eller sånn Google-modell. Og så bruker de nå mer og mer video, og da vil du få en sånn liten reklamefilm i starten av videoen. Den siste har jeg egentlig litt mer tro på enn den første. Mitt problem, eller annonsørenes problem, er at når jeg sitter på en nettavis, så er jeg mer fokusert enn på en papiravis. Papiravis sitter jeg tilbakelent og drikker kaffe og ser sånn, og da ser du også reklamen. Det er en rolig situasjon, du ser hele avissiden, også reklamen. Men på nettavis, i og med at du skal klikke, så blir du fokusert på hva du skal klikke på, og da vil disse boksene ved siden av nesten være usynlige. Og det er gjort en del undersøkelser som viser at folk i liten grad ser reklame på nettaviser. Så hva skal vi gjøre da? Jo, det de forsøker å gjøre er å ha abonnement. Du ser VG har nå noe som er VG+. Det er artikler som de lanserer på sin gratis nettavis, men så ikke du får lese hvis du ikke har abonnement. Og det er varierende resultater. Noen aviser har rimelig bra suksess med det, andre aviser har ikke det. Så kan man si, hvorfor låser ikke de hele nettavisen? Altså at du må ha abonnement for helt tatt å komme inn på VG. Da er problemet å finne Dagbladet kanskje ut. Oi, men da kan vi være gratis og komme alle til oss. Ok, så går Dagbladet, VG og alle sammen i sånn stiltidende avtale om at nå legger vi abonnement på alle våre aviser. Ja, så kan det hende at NRK blir de store brukere som bruker NRK i stedet for. Det er alltid en åpen, det kan være noen som er villige til å gi det gratis fordi de har andre inntjeningskanaler. Og det er da vært nettavisens store problem. Når de andre har det gratis, må vi jo ta penger. Det de har forsøkt nå da, er en sånn balansemodell. New York Times prøvde den ut med relativt bra suksess. De har ganske mange som betaler for å få tilgang til alt. Og hvis betalingen er, hvis du er nettavis du bruker mye, og du har lyst til å få tilgang til de lukkete artiklene, og betalingen er moderat, så er du kanskje villig til å betale. Bare for å slippe den begrensningen at du fikk ikke lese den artikkelen fordi du ikke har betalt. Så det er det de håper på da. Og det kan være en bærekraftig modell. Hvorfor nærmest forlanger vi at det skal være gratis på nett, mens vi går i kiosken og kjøper avis, så er vi villig til å betale? Ja. Nei, det er fordi det begynte slik. Og da har du fått en, og det er veldig vanskelig å hindre noe som folk er vant til, altså å flytte seg fra gratis til pris. Du har det samme problemet med musikk. Det var en modell at musikkselskapene insisterte på å beholde CD som medium. Men CD er et upraktisk medium i en digital tid. Også når vi skal spille musikk på mobiltelefoner. Så kom piraten inn fra midt på 90-tallet, med en gang internett kom. Og piratene ble store. Fordi en, de solgte en bedre tjeneste, de fikk mye mer fleksibel musikk, kunne bruke på mange steder, og to var gratis. Og musikkbransjen da,
forsøkte å knekke piratene, det klarte vi ikke. Og så innser de for noen år siden at her må vi gjøre noe. Og det som da ble gjort var Spotify, som begynte med gratis, det er fortsatt gratis. De har noe reklame, jeg tror pinne, det er bare noe de legger på for å begrense mulighetene, for jeg tror ikke de noe tjener på reklame inn i musikk, altså. De selger sikkert ingenting reklame, men de gir deg visse begrensninger hvis du har det gratis. Og så er det billig 99 kroner noe sånt for månedsabonnementet. Så billig at de fleste musikkinteresserte sier ok, betal de der 99 kroner, så får jeg tilgang til alt. Og det har vist seg å være en bærekraftig modell. Altså de har glidd, de er innsett, markedet blir gratis, vi må tilby noe bedre enn piratene, altså gratis og bedre, fordi at pirat kunne du alltid risikere å få ned noe virus og annet sånt på lasset. Og Spotify har jo tross alt en veldig bra brukergrensesnitt og bra utvalg. Og rimelig god streamingshastighet. Så da gikk de over fra gratis pirat til gratis Spotify, og så over tid forsøker de å dra folk inn og betalingsvillighet. Så det er veldig utrolig interessant hvordan det har utviklet seg. Klart hadde musikkbransjen forstått at den gode gamle CD-verdenen som de tjente grøss med penger på var død, hadde de forstått det i år 2000, så hadde de sluppet å gå veien om gratis. Men poenget er sånn. Her er tid. Her er pris. Og det kostet kanskje 200 kroner for en CD. Og så kom pirat her med null pris. Null. Kom piraten inn her og fikk et enormt volum. Ja, vi kan kanskje ta volum her da. Musikksalget har høyt volum og høy pris. Så det her er det. Det er CD-markedet har falt sånn. Til null. Piratmarkedet økte sånn, sånn. Og så kommer Spotify inn her. Null kroner. Her. Og tar inn det og får ganske et stort volum. Tar over piratvolumet, synker. Hvorfor synker piratvolumet? Så Spotify-volumet kommer med noe sånt her. Hvorfor synker piratvolumet? Jo, fordi at den tjenesten er blitt bedre. Og jeg mener rent moralsk, en ting var å laste ned et pirat en gang i tiden. Hvis du ville ha digital musikk, var det eneste måten å få det på å laste ned et pirat. I dag så er det unødvendig, for da har du betalingstjenester, iTunes og Spotify, som tilbyr det samme. Så poenget er at piratene måtte komme, altså platebransjen måtte konkurrere med gratisløsning. Og eneste måten å gjøre det på var å gi deg en bedre gratisløsning enn det piraten hadde. Og så fikk de dem med over, mange brukere, og så etter hvert begynner de å heve prisen. Men aldri tilbake til de 200 kronene per CD, det kommer de aldri tilbake til. Men det er ikke nødvendig heller, for det viser at det er ok inntjening på streaming, til tross for at det er billig. Men det er mange artister som klager på at det har gått for lite penger. Ja, men jeg tror de må se, vi har noen forhold om det her etter hvert. Men poenget er, si at gjennomsnittsnordmann kjøpte 3 CD-er i året før. 600 kroner brutto. Hvor mye gikk til artistene? La oss si 100 kroner. La oss si at gjennomsnittsnordmann nå bruker 1200 kroner på Spotify da. Eller et eller annet sånt. Det gjør han ikke. Men si de bruker 600 kroner på nedlastingstjenester. Da kan du gi 300 kroner til artistene. Problemet er at det var noen artister som solgte bra på CD, men som ble spilt lite. Fordi nå går jo pengene til de som ble spilt mye. Men det som mange artister forstår, det er jo det at før, mens de lanserte en CD, så kom hele inntekten i det halvåret CD-en ble lansert. Og litt grann etterpå. Men nå blir inntekten fordelt over lengre tid. Og hvis du har musikk som folk spiller, så får du inntekter for musikk du laget på 90-tallet fortsatt. Vi skal se på noen sånne forhold. Så det modellet endrer seg, men noen artister kommer mye dårligere ut, og noen kommer bedre ut. Men så er problemet det at vi er fortsatt i den overgangsperioden at mange bruker Spotify gratis. Det gir ikke inntekt til artistene. Men et ødelagt CD-salg gir jo heller ikke inntekt til artistene. Så artistene må forstå at verden er endret seg, altså. Så betalingsmodellet for nettavis er mye av de samme problemene som du har med musikk. Hva kan du tjene på? Reklame,
begrenset effekt, stor konkurranse. Og nå er jo Facebook kommet inn som en stor reklamekilde. Avisreklame, det er veldig dyrt, og kan egentlig kun brukes hvis du skal treffe hele markedet. Et nisjeprodukt går ikke an å bruke avisreklame alt for dyrt, går ikke an å bruke TV-reklame for dyrt. Der kan du bruke målrettet reklame på Google eller Facebook, litt avhengig av hva du er ute etter. Pay-per-view, altså det er jo det de egentlig forsøker da, med VG Plus og alt det der, det er at konkurrenten kan være gratis. Alle modeller prøves i dag, så det er en sånn utprøvingsfase der vi forsøker å finne nye inntektskilder når de gamle forsvinner. Papiravisen forsøker å selge seg online. Sant? Her er VG i uke, måned, år, 600 kroner året. Det er ikke mye. Så hvis du leser VG nettavis og har lyst til å klikke på de der VG Plus-artiklene, så er det kanskje verdt å betale 600 kroner og så være ferdig med å slippe irritasjon hver gang du ikke får se det. Det er det de håper på da. Glidende overgang. Noe er gratis, men mer og mer vil være betaling, og de håper altså å dra med seg leserne. Det er akkurat samme modell som Spotify. Vi må gå fra gratis til betaling, du må lære folk at de må betale, og da må du ta en veldig glidende overgang. Du kan ikke si, for å få tilgang til VG på nett, så koster det 600 kroner året, pong, da mister de kundene til Dagbladet, eller Aftenposten, eller NRK. Så det de sier, nei, nei, det meste er gratis som før, men skulle jeg lese denne artikkelen, så må du abonnere. Det er jo et problem med å abonnere, at da må du registrere deg og liksom gå gjennom hele prosessen, få i passord, og ja. Du har nok passord på den, og ja, altså det er liksom den som hindrer flere å gå over. Jeg er litt enig, altså når jeg sitter på, sånn som på flyplass og skal bruke nett, så nå har jo endelig universitetene klart å få gratis nett på alle flyplasser i Norge. Det er bra. Men Telenor har det også sånn gratis. Men du kunne kjøpe nettjenester. Det koster kanskje 50 kroner. Helt greit for meg. Men begrensningen var jo ikke å kjøpe den nettjenesten. Begrensningen var å oppgi de her passordene, kreditkortet, hele greiene. Jeg gadd ikke, altså. Så jeg er enig, skal du få folk til å bruke tjenesten, må den være enkel. Det vil si at du betaler de der 600 kroner med oppgitt kreditkort. Og så må de holde orden på passord og alle sånne ting. Det må du slippe. De må gå på IP-adressen, bare et eller annet, altså. Amazon har jo klart med en Kindle. Det registrerte meg en gang for alle. Og det var egentlig, jeg måtte ikke registrere Kindle på Amazon. Jeg har registrert meg selv på Amazon, sant? Med et kreditkort. Det var helt greit, da brukte de det. Jeg har aldri noe passord med. Det imponerer meg, altså. Og de klarer til og med å oppdatere kreditkortet. Så når jeg kjøper bøker og velger et nytt kreditkort, så vil det også gjelde for Kindle. Veldig enkelt. Men det er et veldig viktig poeng. Det kan godt hende at det ikke er en begrensning, men plundere er en begrensning at folk ikke gidder, altså. Så du må gjøre det uhyre enkelt. De norske bokforlagene forsøkte å lage noe som heter Bokskya. På noen år siden lansert med Brask og Bram. Det skulle være deres svar på e-bøker. Det var jo kaotisk. Fullstendig kaotisk igjen. Så måtte de gi en hel haug med passord. Du måtte gi forskjellige passord for Bokskya. Og så når du kjøpte en bok, så kjøpte du en bok fra et forlag som var under Bokskya. Du måtte oppgi et nytt passord på en annen måte enn det forrige. Altså, de ble jo kritisert for at de ville ikke selge e-bøker. Men de forsøker også å henge igjen i den gamle modellen. Faren deres er at Amazon kan ta over. Ingenting i veien for å utgi norske bøker på Amazon. Papiravisene forsøker å selge seg online. Problemet er at dataskjermen da ikke er godt egnet til hverken å lese tekst eller å scanne tekst. Så en full avis, elektronisk, ser jeg på som ikke særlig god idé. Men en nettavis med tilgang, det er greit nok. Det blir en betalingsproblem. Men jeg tror at når den dagen kommer, at vi får elektroniske aviser, noe sånt, for det er det de eksperimenterer med nå, bøyelige skjermer kan gjerne være gjennomsiktige i tabloidformat. Noe sånt. Lett skjerm. Når du kommer ut og skal ta kaffen til frokosten, så ligger budstykket der, eller VG, eller avisen. Med samme lesekvalitet som papir. Da har vi fått papiraviser digitalt. Men det er noe helt annet enn nettaviser, for da kan du få disse artiklene, grundige bakgrunnsartikler, hele greien.
på en sånn leser. Og jeg regnet ut at da kan også prisen reduseres til en tredjedel. To tredjedel av prisen på en avis går med til trykking, distribusjon, salg. Så nå tar jeg vekk alt det der, si opp alle avisbudene, si opp, legger ned alle trykkeriene, slutter å kjøpe papir, slutter å frakte aviser med biler over hele Norge, da kan prisen senkes en tredjedel. Og da kan vi abonnere på mange aviser, og så ligger de på den nettleseren. Men den må være like behagelig å lese som papir, det er kravet. Og så er det en ting til, jeg tror i og med at den er elektronisk, så må de oppdatere ting. Ikke sånn kontinuerlig som nettavisen gjør, men altså, har det skjedd noe i løpet av dagen i en sak, så må de ha oppdatert artikler. Så det blir en slags kombinasjon av papir og nettavis. Men ideen er, det er godt å lese, og derfor kan du lese lengre artikler på det der. Så det blir spennende å se. Og det, de der leserne er nå på lab-stadiet, men det tar selvfølgelig kanskje 10 år fra lab til du får kjøpt i butikken. Men, så er spørsmålet, hva skjer med aviser da? Kan du få VG-Molde eller VG-Bergen? Si at VG ansetter 2 journalister i Molde, som begge tar bilder selv. Og så får du Molde-nyheten i VG. Sånn, for det er en elektronisk satt avis. De gjør det litt med trykket nå, altså værmeldingen som du kjøper på den VG du kjøper her, ikke den samme som du kjøper i Oslo. For her har de Vestlandet, sant, da, Trøndelag, og i Oslo har de Østlandsområdet på værmeldingen. Så det er litt, det er en side av 2 i avisen som tilpasses. Men la oss si at de hadde en elektronisk avis. Da kunne de 2 personene her hive inn hva som skjedde i kommunestyret, lokale ting som skjedde her. Og så tenker vi, trenger vi egentlig budstykker? Vi får jo det samme når vi kjøper den VG. Sant? Og da, inni avisen så ligger det da Molde, innimellom Molde-artikler. Reklamene selvfølgelig fra Molde, kinoannonsen er fra Molde, værmeldingen selvfølgelig er fra Molde. Sant? Hva skjer, det er fra Molde. Det er automatiske ting som avisen bare setter rett fra nett. Nei, da tror jeg at du kan få et problem med lokalavisene. For du kan få både og. Eller omvendt, at budstykker inngår en avtale med VG eller Aftenposten. Så budstykker blir lokalavisen med nasjonalstoff. Det er en annen mulighet. Men ingen skal fortelle meg at når denne teknologien kommer, at avisverdenen vil være akkurat sånn som i dag. Det skjer endringer. Du kan få New York Times-Norway, egentlig også Molde, men her har du et språkproblem. Og det er ikke så mange i Molde som er interessert i New York Times-stoff. Men du kan tenke deg New York Times-Norway, som er konkurrent til kanskje Aftenposten og Dagens Næringsliv, sånn Financial Times-Norway. Så du får både i pose og sekk, både den internasjonale og de norske nyhetene. Eller du kan til og med lage VG til meg selv. Så de som er interessert i sport kan få masse sportsider, de som ikke er interessert i sport kan eliminere det bort, de som er finans kan få finans, altså du kan tilpasse avisen. Så den VG du får på din nettleser ikke er den samme som den VG andre får. Kan tenke seg en viss tilpassning kan være greit. Så det er fullt mulig, sant? Jeg kan si at jo, det vil gjerne ha VG, men jeg vil ha værmelding for Molde og Skorgedal der jeg har hytte. På baksiden av avisen. Det er even satt automatisk, why not? Så du klikker inn og sier hva du er interessert i. Ulempen er selvfølgelig at du leser ikke samme avisen som han sitter ved siden av deg på trikken. Dere begge leser VG, men dere leser 2 forskjellige aviser. Google gjør jo det. Hvis vi to gjør Google-søk på det samme emnet, så får ikke vi nødvendigvis de samme artiklene. For Google ser litt på brukerprofilen før de sier hva er interessert i de tingene her, så han får mer av det. Så de tilpasser innhold, og de tilpasser annonser. Så de annonsene du ser på kanten av Google vil ikke være de samme som jeg ser. Så det er ganske fikst hva man kan gjøre, men det her vil være sånn ytterpunktet. Så poenget er at vi bruker ny teknologi, og hensikten med å bruke ny teknologi, til eksempel selge avisene billigere, sant? Streamer i stedet for på CD, men samtidig så skjer det endringer i strukturen. På den strukturen vi har, er jo i og for seg basert på aviser, på at avisen var laget på papir. Når avisen er laget på papir, så blir det alt for dyrt for VG å lage en /Molde-versjon. For de må sette i gang trykkepressen på nytt. Men når avisen er elektronisk, så kan de lage VG/Molde uten problem. Og bli en større konkurrent i budstykker.
Og jeg er litt redd for at det mer vil være VG-Molde som er fremtiden, enn Romsdals Budstikke-VG som er fremtiden. Det spørs hvor mye folk setter pris på akkurat det lokale, men det vil bli en sterk konkurrent, helt sikkert. E-bøker. Når jeg var i Pittsburgh på forskningspermisjon i år 2000, var det mye snakk om e-bok. Og du kunne gå på bibliotek og låne en e-bok, du fikk med deg en bærbar PC til å lese den på. Men det var en hype. Det kom ikke. Hvorfor ikke? Jo, av den grunnen at det var for tungvint å lese en bok på en PC. Og den dagen var PC-en relativt stor og tunge. I dag er e-bok en suksess, og hvorfor det? Jo, du kan lese boken på mobil, du kan lese den på nettbrett, du kan lese den på en bærbar PC, eller du kan lese den på en spesialbokleser, sånn som Kindle. Så der vi før hadde én mulighet til å lese boken på PC, har vi nå mange muligheter. Og mange leser bøker på mobil. Tenk, hvorfor lese bok på mobil, tenker jeg. Jo, jeg forstår det. Du sitter på T-banen, eller på toget, sånn commuting, det er trangt, du står eller du sitter på en trang plass, du har ikke plass til en PC eller en nettbrett eller noe sånt, da leser du boken på mobil. Visst må du skanne nedover hele tiden, men du går fullt an å gjøre det. Folk ser film på mobiler. Tenk på hvorfor har du lyst til å se film? Selvfølgelig, jeg har ikke 2 timers arbeidsreise til jobb hver dag, jeg har 2 minutter. Men har du 2 timer hver dag på tog, så må du finne på hva skal du bruke de 2 timene på. Ok, det kan hende du jobber på veien inn, men på veien tilbake jobber du i hvert fall ikke for å være trøtt. Og da kan du se film eller lese bøker, og da er det greit å bruke mobil, for den har du i lommen likevel. Enkelt å kjøpe en bok, billigere enn papirutgaven. Tekstbaserte bøker som vi snakket om. Og så sier Vold, hva med gamle bøker når biblioteket forsvinner? Jo, gamle bøker legges også ut elektronisk. Vi har gutenberg.org. Som tar masse gamle bøker, også gamle Ibsen og Hamsun og sånne ting, og legger på nett, norske og utlandske. Også bokhylla.no, så alle bøker i Norge som mer enn 10 år gamle skal legges ut etter hvert. De her har et fryktelig brukergrensesnitt, men... Jeg tror det er en norsk dame som har slett Amazon sin alle bøker, så det var ikke det. Det kan hende at det ikke var noe, de ikke hadde gode rettigheter til det også. Nei, bare etter noe sånt, bare Men de fleste forfattere, altså, jeg ser noen av mine gamle bøker ligger her. Ja, men jeg tenkte bare på Amazon. Ja. Det damer som har slett Amazon-konto, og alle bøker på Kindle. Åja, ja. For at Amazon er ganske rett. Det er makt over bøker. Altså, de som har gitt faen i rettigheter, det er Google Book. Ja. De har lagt ut masse bøker. Og vært litt sånn rettighetskrangel. Amazon tror jeg ikke har vært det. Jeg tror ikke det var noe med rettigheter, det var bare at det var ingen grunn til å erstatte kontoen. Åja, de er jo omvendt. Det var ikke så mye å kjøpe på Amazon. Åja, sånn ja, nettopp. Det var bare for at det skulle bare stenge kontoen. Åja, nettopp. Ja, nei, de har ikke hørt det om. Det er ikke så lenge. Nei, det er også et problem, vet du, at de har jo kontroll med det lenge etter du, altså, når jeg har kjøpt en papirbok, så står den i hylla mi. Men da kan ikke forlag komme så lett til denne boken, da blir vi igjen tilbake. Men disse elektroniske bøkene, og også Spotify-musikk, kan de i ettertid finne på å ta tilbake. Bokhylla.no er en veldig god idé, men et elendig brukergrensesnitt. Men det er også at gamle bøker skal legges ut på nett. Og de fleste forfatter er jo interessert i det. Jeg vet ikke, en bok jeg laget i 1980, jeg vet ikke om de universitetsforlaget fikk noen elektroniske rettigheter til den boken. Men det de ofte gjør, at de bare legger ut alt, og så hvis noen protesterer, så bare tar de det vekk igjen. Men de fleste forfatter er jo interessert i at ting skal ligge der da. Papirat til lovlig, vi snakket om det. Platebransj på 70 varetar CD-modell. Piratene viste hvor dramatiske fordeler den digitale løsningen hadde, og så tvang de fram andre modeller som Spotify og Vimp. Gratis abonnement. Dette lykkes. I dag er det stadig flere på Spotify som betaler for sånn premium. De 99 kroner som gir de tilgang til alt og mulighet til å laste ned og legge ut på mobil. Fordeler blir så store, så det har de klart egentlig den modellen. Fra gratis pirat til gratis Spotify og fra gratis Spotify til betalingsløsning. Så de må trekke kundene via det gratis. Og det er det avisen de forsøker å gjøre. Så piratene her har æren for at vi i dag har Spotify og Vimp. Uten de så ville vi fortsatt sittet med CD-plater som eneste måten å distribuere musikk på.
Streaming, dominerende form for distribuering av musikk, og vil bli det for video. Grunnen til at det tar litt tid med video er at det er en litt annen båndbreddekrav til video enn til musikk. Jeg har sett en del, altså, hvem er det? Kanal Digital og en del andre har ned som streamingtjenester for filmer. Jeg har nå sett litt på det, og de eksemplene jeg har sett har ofte at filmen er litt hakkete. Men sånn går ikke. Det må være toppkvalitet. For å unngå hakk så er ideen at du må begynne å streame før kunden begynner å se, så du har et bufferkapasitet. Hvis du streamer online og du får noe tull med nettet, så vil filmen bli hakkete. Har du begynt et minutt i forveien, så har du litt å gå på. Så hvis du mister et sekund forbindelse, så kan du ta igjen det du har i buffer, så du har et lite mellomrom. Så bedre avanserte løsninger går der, men det krever altså ganske gode nett. Ja. Men med musikk og video, som Sara har sagt før, forskjellen med bøker er at musikk og video kan ikke vises uten at du har en eller annen spiller. Og du må ha en spiller om musikken er på CD, og du må ha en spiller om musikken er på fil. Altså det er ingen forskjell der. Men selvfølgelig, det digitale formatet har mange fordeler. Gratis distribusjon, eller mangfoldiggjøring, ingen kopiering, nesten gratis distribusjon, gode søkemuligheter og så videre. Så grunnen til at du heller bruker Spotify og Vimp enn å bruke privat, det gjør at det er mye bedre brukergrensen dette her. Sant? Og de kan tilby masse ekstra tjenester rundt det her, gode søkemuligheter og sånne ting. Også at du får musikken fort og greit. Og det er verdt å betale 1200 kroner året på det. Mindre sannsynlighet for viruset. Her var det spørsmål du snakket om. Artister selger gamle sanger om igjen og tar inn en jevn strøm i ny rent fortjeneste. De sier at de her tjener penger på musikk de laget for lenge siden. Altså det er en ny inntektsmodell. Men det betyr ikke at alle vil tjene på det. Det er noen sånne artister som er veldig populære i et øyeblikk og dør i neste. De vil jo ha tjent mye mer med CD-modellen. Da har de fått masse penger fra den CD-en. Og så er det mange CD-er som ligger rundt omkring som aldri blir spilt. Men da er jo CD-en kjøpt og solgt. Men i en Spotify-modell der de betaler per spilling, så vil de komme dårligere ut. Mens de her, og folk som selger dansemusikk og andre ting, kan jo finne på å bli spilt i evigheter og tjene penger så lenge de lever på den måten. Så de inntektene blir fordelt over lengre tid, så nye tekniske modeller gir nye forretningsmuligheter. Så god musikk vil du helt sikkert kunne tjene penger på i Spotify-modell som du gjorde på CD. Ok, så moralen. Du kan bremse innføringen av ny teknologi, men det er vanskelig å stå imot store fordeler. På 1900-tallet vedtok bystyret i Ålesund at ingen lastebiler skulle kjøre fortere enn 15 km i timen. Det var ikke et tidlig tegn på trafikksikkerhet, på den gangen gav man blaffen i trafikksikkerhet. Men det var fordi at en sånn hestevogn kunne maks kjøre 15 km i timen, og for at ikke konkurransen skulle bli for ujevn, så innførte de den begrensningen på lastebilene. Betydde det noe? Nei. Selvfølgelig har de som lastebiler kjørt det så fort den gikk, og selvfølgelig forsvant hestedrosjene. Det var selvfølgelig tragisk for hestene, og tragisk for kuskene, men de kuskene måtte da lære seg å kjøre lastebil. Det er en overgangsproblem. Men du kan ikke holde tilbake ny og god teknologi med vedtak i bystyret. Så enkelt er det. Så nå står kampen om nye ytterløsninger, og som sagt, platebransjen forsøkte å holde på CD-modellen som de var veldig fornøyde med, og de tjente mye penger på, men det klarte de ikke. Og det burde de også innsett. Bokbransjen i dag, de forsøker å henge igjen med papirbøker i den norske bokbransjen. Det kan de gjøre en stund. Jeg ser problemet, for de er livredde når det begynner å bli digitalt, at du får sånn Spotify-tjeneste for bøker. Så de bokinteresserte, de betaler 1200 kroner i året, og så kan de laste ned hva som helst. Og sånne modeller i Danmark nå, så er det en etablering, en sånn Spotify-modell på bøker. Men nå er det som sagt en forskjell. Musikk krever avspiller uansett. Bøker kommer med, papirbøker kommer med sin egen leser. Og den løsningen vi har for behagelig lesing av bøker, sånn elektronisk blekk, den virker bare for tekstbaserte bøker. Men det er klart, om jeg kjøper Per Pettersson i bokhandelen,
jeg vil egentlig heller ha den på Kindlen min. For den kan jeg ta med meg overalt, og veie mindre enn en bok, og ha masse andre bøker lagt inn på seg. Så det vil endre seg, men det går kanskje enda noen år. Et problem som forlagen vil ha, og det er litt interessant, det er at la oss si at Gyldendal tenker på hvis vi selger papirbok, så har vi en modell vi tjener mye penger på. Så vi vil gjerne holde på papirbok. Men så er spørsmålet, hvor skal du selge papirboken? For bokhandlene er utsatt. Nå har vi 3 bokhandler i Molde i dag. 2 Arker, Dal og Roseby, og så Notabene på Moldetorget, som er en slags bokhandel. Men de er utsatt over tid. Hvorfor det? Jo, for noen bøker kommer elektronisk, noen bøker kjøpes på nett, med mindre salg hos bokhandel. Når du ikke lenger har bokhandler eller færre bokhandler, så blir det vanskelig å selge papirbøker. Så da er det sånn sirkeleffekt, at det at noen kjøper bøker på nett, det gjør at flere må også kjøpe bøker på nett, og da blir det vanskeligere å kjøpe bøker enn fysiske bokhandel. Jeg leste i Dagens Næringsliv i går at nå mener de fagbutikken er utsatt. Hva er fagbutikker? Jo, det er sport, jernvare, alt det der. Og det er delvis på grunn av konkurransen for internett. Jeg begynte å tenke på, når jeg handler, så handler jeg stort sett på internett. Den siste mobilen min kjøpte på nett. TV-en min, en svær 50-tommer, kjøpte på nett. Jeg kjøper en del andre ting på nett, sportsutstyr på nett. Det er fordi jeg ikke er spesielt begrenset for å gå i butikk, og det er ofte enklere bare å taste inn en ordre på nett og vente på det kommer i posten. Men klart, hvis mange nok gjør det der, så henger nok mange av de butikkene i Molde i en rød tråd. Da er det fare på ferde. Så det er klart det er flere effekter ute og går der, men internetsalg kan nok over tid bli et problem. Ok, konklusjon. På noen områder får vi en svært kjapp innføring av ny teknologi. Det er at den nye løsningen tar bort begrensninger i den gamle. Fra fasttelefon til mobil, samme tjeneste opprinnelig. Du kunne bare bruke mobilen til å ringe. Den hadde en ledning, 2 meter ledning til veggen. Den hadde ingen ledning. Overgangen gikk dramatisk fort. Alle så fordelen med å få vekk den ledningen. Så har vi nye løsninger som har klare fordeler. Elektronisk musikk blir dominerende i dag på få år. Elektronisk video vil bli dominerende på få år. Og e-bok kommer for fullt med de begrensningene vi har sett på. Og så er det den nye løsningen gir helt nye muligheter. For eksempel elektronisk kart kombinert med GPS. Altså navigatoren din eller telefonen din kan vise hvor du er på kartet. Det var en fordel du ikke kunne ha med de gamle papirkartene. Eller synes du papirkart er å foretrekke fremfor elektroniske kart. For papirkart er så store, og da kan du få oversikt over hva du skal gjøre. Ja, i dag skal vi gå herfra til hit. Hvis du får ha en liten sånn Garmin GPS eller mobiltelefon, i dag skal vi gå herfra til hit, og da ser ikke du sammenhengen. Så kan du zoome ut, men da ser du ingenting heller. Så papirkart, store kart, er bedre enn små kart. Men små kartene er fordelatt i dag. Elektronisk kart kan vise din posisjon på kartet. Jeg har store problemer med den GPS-en min, for jeg synes det mangler oversikten, som jeg forventer å ha. Men, hva hvis du får sånn e-ink? Skal vi se på kartet, så tar du opp av lommet sånn, så ruller du det ut. Sant? Plasskart. Med det området, med GPS-posisjonen på. Altså en kombinasjon. En enkel leser. Ja, det tar tid å luke ut tekniske problem, lære opp kunder, eller å overvinne eksisterende maktstrukturer. I platebransjen tok det 10 år, fra at CD var dominerende til at streaming er dominerende. Til tross for at platebransjen var mot litt mer enn 10 år, kanskje skal vi si 15 for å ta med helt fra starten. Men der hadde du de piratene som presset på. Norske bokbransjer, de ønsker å være på papir helt åpenbart, men det som kan bli pressmidlet der, det er Amazon og andre på utlandet. Så det blir et tidsspørsmål for norske forfatter begynner ut i bøker på amerikanske forlag, og så kjøper vi boken elektronisk. Så de må nok på banen, de norske forlagene nå. Ja, vi har 10 minutter igjen, skal vi bruke på det her?
Hva vil skje med forlagene hvis vi får bøker på papir? Altså, gitt nå at vi har en sånn flott bokleser som også tar fargebøker. Vil Gyldendal, Askehaug og Dam klare å opprettholde businessen? Forfatteren kommer å gå direkte til veldig viktig poeng. Ja, det er sånn svar vi igjen har på eksamen. Før så når du utgav en bok, så måtte du gå via et forlag. I praksis. Hvorfor det? Jo, for forlagene hadde kontakten med konsulentene som skulle revidere boken din. De hadde kontakt med markedet, de hadde kontakt med trykkeriene, de hadde kontakt med distribusjonskanalene og med bokhandlerne. Og kundene, på mange måter. Så det var tungvint å utgi en bok på eget forlag. Du kunne gjøre det, men du måtte gjøre masse administrasjon selv, og så måtte du få noen til å selge boken. Og det var ikke noe nett å selge boken på. I dag er det annerledes. Når vi lager turbøker på eget forlag, så er det veldig enkelt, fordi at vi lager boken, og så lager vi en PDF, så vi sender trykkeriet, og trykkeriet tar PDF-en og lager bøkene. Og så er det begrenset antall bokhandler. Det er veldig greit hvis vi lager en lokal bok. Da er det bare 10-15 bokhandler vi må ha kontakt med, sier Romsdal. Så leverer vi boken rett til bokhandleren. Vi har vårt eget regnskapssystem. Vi kan operere som et forlag uten problem, fordi at vi har de digitale støttesystemene. Vi har internett, vi har e-post for bestilling, vi har programvare for å lage bøkene, programvare for orden på administrasjon. Uten datamaskinen så hadde det vært en umulig jobb, med datamaskinen er det en grei jobb. Hvis vi går mot elektroniske bøker, så vil selvfølgelig, så forlagen har allerede konkurransen for de som lager egne små forlag, men går vi elektronisk får de også konkurransen fra utlandet. Så når du utgir en bok, så kan du like godt velge å utgi den på et amerikansk forlag, men du trenger ikke egentlig et forlag i hele tatt, du kan bare få Amazon til å selge boken for deg, og Amazon har sånne tjenester. Så jeg kan utgi en bok i dag, og sitte Amazon med dere selger. Både elektronisk og på papir. No problem. Så forlagene vil nok merke en tøffere konkurransesituasjon. De har allerede merket konkurransen nedenifra, og vil nok merke konkurransen ovenifra. Trykkeriene vil få problem. Fortsatt så trykkes det en del ting på papir, mye reklamemateriell, aviser, en del bøker. Men det er klart at det å være trykkeri inn i fremtiden er verre. Og allerede så at en god del konkurser er vanskelig. Papirfabrikkene, jeg sier selv Norske Skog aksjer. Norske Skog produserer avispapir og har en nedgang selvfølgelig i markedet som problem. Og hvis vi får en skikkelig sånn elektronisk papir i tabloidformat, da er det slutt på papiraviser. Helt sikkert. Bokhandlene er utsatt. I England er det var det 600 byer uten bokhandel nå. De er utsatt fordi at bøker selges delvis via andre kanaler, vi bestiller de på nett, og delvis fordi at de blir elektroniske. Forfattere kommer egentlig ganske bra ut, for de får masse nye muligheter til å produsere og selge bøkene sine på. Men inntekten vil jo bli helt avhengig av salget, da, akkurat som musikerne opplever. Salget over tid. Så problemet med forfatteren, det er vel annonseringen. Helt enig, altså det er problemet. Og, altså, en av de turbøkene våre var for det norske markedet, og da oppdaget vi at skulle du få solgt bøker, så måtte du annonsere bøker, og de annonserede bøker var fryktelig dyrt. Så der gikk vinningen opp i spinningen. Hvis du ikke annonserte, så solgte du ingen bøker. Hvis du annonserte, så brukte du mye penger på annonsering, og da solgte du akkurat så mye bøker at du dekte annonseringskostnad. Så det er mye billigere ute i en bok for Molde, for da kan du ha målrettet annonsering i et lite område. Da. Men hvordan blir kvalitetssikringen da? Jeg tenker at da kan jo alle gi bøker, ja. Da må det jo bli mye suddel. Ja, mye rustmarkedet. Ja. Så de har jo vært mye diskusjon om boklov nå, da, for den forrige regjeringen vet jo ikke en boklov med sånn prisregulering og sånne ting. Og den nye regjeringen kommer nok til å fjerne den bokloven. Men ideen var å ivareta det norske bokmarkedet, men jeg skrev et innlegg, tror jeg var i Aftenposten eller noe sånt. Så hvis du vil ivareta det norske bokmarkedet, så oppretter du en nettjeneste der alle kan legge inn bøker,
helt gratis och sälja böcker till den prisen ni vill, antingen gratis eller till pris. Och så får du självklart frågsmål vad med kvaliteten, men självklart mångfald blir ju mycket bättre än förr. För nu är det någon förlagskonsulent som säger nej. Men det du kunde gjort då var ju att du kunde ha någon som säger boken är språkvasket. Sant? Så du kunde söka, söka på böcker som är språkvasket. Och så kunde du säga böcker är accepterat av en förlagskonsulent ett eller annat. Så du kunde ha sökkriterier, men hvis jeg ville skrive en bok, eller du ville skrive en bok, så kunne vi også legge den ut. Så mangfoldet ville være der, men ikke sikkert noen ville søke frem og laste ned boken. Så poenget er at du kan få mangfold i dag, bare med å legge det på nett. Men forlagen vil jo si at de tilbyr en konsulenttjeneste. Men jeg vil si, ja, men det er jo veldig enkelt å få til, fordi at de som i dag jobber i Gyldendal og er konsulenter for bøkene, de kan da selge seg på det frie markedet. Når jeg har skrevet en bok, så kan jeg få han konsulenten til å gå gjennom boken, gi forslag til forbedringer og så videre, og når han har godtatt boken, så får jeg sånn stempel konsulentgodkjent. Så da har du fått samme kvaliteten som i dag. Så du trenger egentlig ikke forlaget, men du trenger nok konsulenten for kvalitet. Men jeg bør få lov å ut i en bok selv om jeg ikke har brukt konsulent, men ikke sikkert leseren er interessert i å laste ned de bøkene som ikke er godkjente, språkvasket eller konsulentgodkjent. Men mange folk vil bli mye større enn før. Så du trenger ikke Gyldendal, for å ivareta det norske bokmangfoldet. Det er det jeg mener. Men selvfølgelig er det store problemer i markedsføring. Å gjøre boken kjent. Universitetsbibliotekene, det diskuterte vi i starten på det kurset her. Jeg tror de er ille ute. Derfor er det i dagens modell. Betalingsmodeller med mange. Men sannsynligvis vil vi måtte betale. Men sannsynligvis vil vi også måtte betale lite. 600 kroner året for tilgang til VG, pluss, det er billig. 1200 kroner fra Spotify, det er billig. Jeg har sett på noen sånne, jeg ser litt film, så jeg har sett på sånne videotjenester. De er billige, men det er dårlig utvalg. Det må bli som Spotify, det må være billig og godt utvalg og god tjeneste. Du skal ha alle ting. Du er ikke villig til å flytte over bare for én fordel, du skal ha mange fordeler. Men det kommer helt sikkert til å skje ganske mye de neste 10 årene. Men jeg er veldig redd for de her. Jeg er veldig redd for de her. Og bokhandlene. Forlagene vil kunne tilpasse seg, men de må nok sikkert slanke strukturen. Men disse her er kanskje på vei ut. Det er litt tragisk, men sånn er det. Verden endrer seg. Men det er klart at bokhandler er ikke en nødvendighet. Men det å kunne kjøpe bøker er en nødvendighet. Om du leser avisen elektronisk, eller leser den på papir, det må jo være ett fett i forhold til det å lese en avis. Men det er kanskje ikke ett fett for de avisbudene eller trykkeriene eller sånne ting, men det er et annet problem. Miljøet vil jo selvfølgelig tjene når avisen ikke lenger går på papir. Det med at nettbutikkene konkurrerer ut med lokale butikker. I fremtiden er det en idé med å ha nettbutikker har showroom i byen. Ja, de har snakket litt. Det er mye bokhandel, men ja. Så får man i elektronikkbransjen, for eksempel. Ja. Altså, showroom, det er jo kalt... Altså, jeg vil ikke kjøpe sko på nett. Jo, hvis mine gamle fjellstøvler er utslitt, og jeg skal ha et par nye, samme størrelse og samme modell, så kunne jeg kanskje finne på å kjøpe de på nett. Men jeg vil ikke tørre å kjøpe sko på nett, altså ellers, jeg ville prøve de på meg. Og klær også er jo greit å prøve på. Ok, jeg kunne kjøpe, jeg vet at en sånn fritidsklær, sant? En sånn allværsjakke, så er det størrelse large du skal ha. Den kan du kjøpe på nett hvis den er billigere. Men stort sett bukser og andre ting, det er greit å prøve de i butikk. Så du kan selvfølgelig tenke deg at du har showroom, eller at du bestiller den i butikken etter å prøve den, så får den. Men det blir jo en annen slags butikkmodell. Men sånn som elektronikk, vet du, ja, de får jo mobiltelefonene, de vil jeg gjerne ta i og se på. Men, og PC nå, for den tastatur og sånne ting, men nå, sånn som, når du kjøper en Android-telefon, det er ikke så mye forskjell mellom telefonene, du vet jo hva du får. Og da er det nok å se på spekken på nett, altså. Når jeg kjøpte en ny bærbar PC, så var det ett krav, han skulle være lett. Og da går jeg på nett og finner den, sorterer de på vekt, klart det til slutt da, det var ikke så veldig enkelt. Og så kjøper jeg den som er lettest.
en TV, men vil du gjerne se bildekvaliteten før du Ja, før, men bildene nå. Jeg kjøpte en sånn Philips TV på nett. Det var jo litt, altså ulempen er at det er en svær eske, så hvis noe tull med denne der TV-en, og sender den tilbake igjen, så har du et problem. Og når kommer Philips hjem til deg og retter, ja. Ja, har de gjort ja, nettopp. Men det var 2000 kroner billigere på nettene i butikken. Jeg så den i butikken, ikke den modellen, men liggende. Men jeg tenkte Philips lager ok TV, så det er sikkert like bra bilder på den som på de andre. Det blir etter hvert så ting blir standardisert. Sånn. I begynnelsen når det er ny teknologi, så er det stor forskjell på det og det. Men i dag så er jo forskjell blir mindre og mindre, mer og mer standardisering. Sånn. Samme operativsystem, sånn. Samme skjermløsninger og så videre. Så da begynner ting å nærme seg hverandre. Og da er det kanskje litt spesifikasjoner. Hvor godt kamera vil du ha? Sant? Er det viktig for deg at han er god musikkspiller og sånne ting? Men er det klart at det er mange som går i butikk som en opplevelse, og det er det kjøpesenterne forsøker å selge. Shopping som en fritidssyssel. Og er det helt klart at hele markedet går ikke til internett? Det gjør ikke det. Men det er klart at hvis 10-20% går på nett, så er det alvorlig nok for elkjøp. Det er altså. Og så vil nettet også være med på å sette priser. Jeg kjøpte fotoapparat på Birkeland, og da var det samme pris på nett som på nett. Jeg kommenterte det. For jeg så på nett, kostet 2000 apparat jeg skulle ha, så gikk jeg bort til Birkeland, kostet det 2000 der også. Kjøpte det der. Jeg ville helst kjøpe det der da. Han sier at vi må bare legge oss på nettpriser. Jeg bare kjøpte ratt til båten min. I gamle dager, vet du, en sånn ratt til en båt, må jeg gå med 2000 kroner på, det kostet 350 kroner. Så sa jeg, dæven søk, sånn. I gamle dager vil jeg betale 2000 for sånne spesialting som det er. Nei, så det er internett, vi må legge oss på internettpriser. Du kan ikke selge ratt til 2000 der borte, og så har de til 350 på internett. De forstår at folk driver prissammenligning, men det er klart, marginene på butikkene som må betale lokaler og lønninger og sånne ting, blir strammet inn, og de får et problem. Men det som er litt viktig her, det er ikke bare at den nye teknologien endrer på det som har vært før, men det vi snakket om her med aviser. Det er ikke sikkert at disse eksemplene mine er så veldig gode, men det er at når verden endrer seg, så er ikke det bare hvis aviser da blir digitale, papiravisene også, så er ikke det bare avisbudene som merker det, eller avistrykkeriet som merker det, men det blir en helt ny type avis. Redaksjonen må merke på en måte at de må oppdatere avisen tre ganger i løpet av dagen. Og så kan konkurransen plutselig komme utenifra. For den kommer ikke i dag. VG kan ikke trykke en avis for Molde. De kan trykke en avis for Trøndelag og Midt-Norge, og en avis for Vestlandet og en avis for Østlandet. Med noen små endringer, men de kan ikke ha en avis for Molde. Men i en elektronisk verden kan VG lage en Molde-utgave. Så eksempel er, når infrastrukturen endrer seg, så skjer det ting. Og et annet eksempel som vi skal komme tilbake til, det er betaling. Hvorfor har vi betalingsterminaler i butikk? Jo, det er fordi at det er lønnsomt for butikken at du betaler elektronisk, for da går pengene rett inn på konto, og de slipper å håndtere pengene i kassen. Så hvorfor betaler kundene med kort? Jo, fordi at det er enklere å betale med kort enn å begynne å styre med masse kontanter. Hva skjer? Jo, plutselig blir det vanskeligere å få tak i kontanter, det blir færre i minibanker, du kan ikke få tak i kontanten i kassen i banken lenger. Og så blir det flere kunder som bruker kort, og så etter hvert må butikkene akseptere kort, fordi kundene ikke har kontanter. Siste eksempelet var i fjor en pub i Oslo, som aldri hadde akseptert kort, men nå måtte de akseptere kort, fordi kundene hadde ikke kontanter lenger. Og så plutselig ramler det, og så får du en verden der nesten alt er elektronisk, så blir det mulighetene, kanskje hvis du tar vekk de siste kontantene, å gjøre alt elektronisk. Så ser du mange fordeler med det. Så endrer du hele samfunnet. Ta vekk penger sånn som vi kjenner de, går over til en helt annen ting. Nå har jeg de siste årene betalt kort, litt for det vi holder på å jobbe med de tingene, men brukt kort overalt. Og det er ca. 5 ganger per år at jeg må ta frem kontanter. Og det er, når jeg skal parkere på Fyrstadfjellet, der er det en sånn 30 kroner en konvolutt. Det er et par andre steder. Bomstasjoner må du også betale med kontanter når du kjører gjennom 20 kroner. Men bomstasjonen på hytten min, den blir nå elektronisk. Der kan du betale med kort. Flere bomstasjoner blir elektroniske. Og de må snart bli elektroniske, for folk har ikke penger lenger, kontanter.
Og når du da får et kontantfritt samfunn, så plutselig har du fått et helt annet samfunn. Det skal vi snakke litt om etter hvert. Yes, da tror vi gir oss. Klokken er pinn 5 over, og vi er overtid i dag.